Mens bare 16% av nordmenn har ingen eller liten tillit til mediene, sier hele 44% av svenskene at de har ingen eller liten tillit til sine medier. Ifølge undersøkelsen er jeg referert til i en kronikk i Klassekampen for en tid tilbake. Denne betydelige forskjellen skyldes antagelig forskjell i debattkultur mellom Sverige og Norge, og forskjell i grad av politisk korrekthet. Siden vi i Norge ikke har vært så redde som i Sverige for å presentere faktaopplysninger om kriminelle forhold, og også ikke vært så redde som i Sverige for å slippe ikke-politisk korrekte stemmer til i mediebildet, har folk flest i Norge mer tillit til mediene. Men Sverige bare tillater debatt med politisk korrekte deltakere, og har sterkt mistillit til medelsvensson evne og vilje til å ta inn over seg informasjon som en frykter kan misbrukes, er den norske debatten langt mer mangfoldig, og tilliten til at folk flest kan tenke selv er meget større enn i Sverige. Sverige liker ikke demokrati som bygger på åpenhet, for medelsvensson må veiledes av åndseliten.